Velkommen tilbake til en ny vlogg. Dette blir en helgevlogg, tror jeg. I dag er det fredag, klokka er snart 6:30, og jeg og Emilie skal på trening. Har ikke noen spesielle planer i helga, så vi får se hva vi finner på å gjøre. Veldig gjerne fortsett å se om du vil være med på helga mi. Hey, feeling good. Like I should. Nå er det lørdag, klokka er 10:30. Vi stod opp klokka 10. Har bare slumret frem til da, tatt på treningsklær, fordi jeg har trening klokka 12. Okay, så nå skal vi bare spise frokost før vi drar på trening. Trening, så nå skal jeg hoppe i dusjen og gjøre meg klar for dagen. Så vi skal se hva jeg finner på i dag. Lover.
det her er virkelig den beste foundation, men jeg kjøpte den når jeg var i Thailand, og da var jeg jo dritbrun. Så den alt for brun for meg. Og jeg har en til, men jeg vil ikke bruke den for den glittre, og jeg synes ikke det er så fint. Så vi får bare bli litt brunere i dag. Oi, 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 den var jo jævlig mye brunere da. Vi hopper over der, for det her er krise å se på, så skjer det ikke snart. Og der var det smurt ut, så nå ser jeg ikke like gal ut. Ja. Jeg har veldig lyst til å lage masse bra videoer, men, og jeg får ganske mye tips, men det er liksom for eksempel TikTok-hacks. Og der har jeg skrevet ned ganske mange, men liksom ingen av dem er lifehacks. Det er bare sånn, joker, skjønner du? Så veldig gjerne, please skriv hva dere vil se, eller bare send det til meg. På Snap eller Insta, eller kommenter under, eller hva som helst. Bare sånn at jeg kan gjøre noe som dere liker å se på. Jeg har egentlig brukt den her, men den er helt, helt, helt tom. Jeg har ikke noen concealer i dag. Ja, egentlig bruker jeg det her i stedet for foundation, men siden jeg tar på ganske lite foundation, så pleier jeg å ta på litt sånn her oppå når jeg vil ordne meg. Sånn. Så går jeg bare over med pudder. Den her er min absolutt fave. Jeg har brukt den i alle år, og det her er sikkert min fjerde. Femte, kanskje? Tror jeg ærlig aldri kommer til å bytte ut den her. Elsker den. Og så pleier jeg å gå over med bare en liten sånn her smal kost. I skinnbeina. Så går jeg over med settingsprayen her fra MAC. Jeg vet ikke om denne funker, jeg bare ser at alle andre bruker det, så tenker jeg, ok, da prøver jeg også. Så, bryn, det her har jeg også hatt helt siden jeg begynte å sminke meg. Det er MAC sin. Jeg tror egentlig det her kanskje er øyenskygge, om jeg ikke tør helt feil. Det er fargen til brynene mine, så passer på. Ikke noen drastiske greier her, altså. Det er bare for å fylle inn der det er litt tomt. Jeg foretrekker pudder så mye mer enn blyant, fordi jeg synes det blir så mye mer naturlig. Og jeg er veldig glad i naturlig. Så vil jeg ha litt øyenskygge, så da bare, jeg vet ikke, tror jeg tar litt sånn naturlig. Vi får se. Jeg skal nemlig, ja, kosten var når det her skjer, så det ble litt rødt, men ja. Jeg skal nemlig på minigolf etterpå, eller i kveld. På Trondheim Camping heter det. Så det blir gøy. Gidder vi eyeliner i dag? Ja. Kanskje vi skal det? Ja, vi kan ta litt eyeliner. Jeg ordner meg aldri, så her pleier jeg egentlig bare å legge en strek sånn her, typ. Fra enden av øyet opp mot enden av brynet. Jeg har så sykt lyst, by the way, til å lære meg det her med pudder, men jeg får ikke det. Faen, kanskje vi skal prøve det? Vi prøver det på andre øyet. Følg gjelda mestra din, altså. Nei, vi bruker vanlige enn så lenge. Den her har jeg brukt i alle år, og et tips er å ta et lite speil, og så holder du deg litt lenger ned, for da får du tatt vippene fra helt til helt på innsida, på en måte. Sånn, at ikke den liplineren jeg til vanligvis bruker, men så synes jeg faktisk den her fra H&M, også mega billig, er veldig bra. Viktig, etter du har sminket deg, så får du mest sannsynlig mye på leppene, så ta en Q-tips.
og fjerne det. Der, forandring. Kameraet mitt skrudde seg av fordi det stod det var for varmt. Dette ble lykken, håret. Jeg vet ikke om lyset har hjulpet, men håret ble sånn. Nå har Emilie kommet, og vi skal teste potetgull. Ja. Nå har vi spilt inn en video med det her. Nå skal vi bare chille litt før vi skal dra og spille minigolf. Klokka 7, cirka. See you on minigolfbanen. Igjen i kveld, så jeg tror vi egentlig bare avslutter vloggen her, og tusen takk for at du har sett på. Gjerne lik videoen og abonner på kanalen. Subscribe. Så snakkes vi i neste video. Ha det!